dere, nå jeg på BI. Og gjett hva? Jeg fikk faktisk kontakt med Mr. BI. Og nå venter jeg, fordi vi skal faktisk skrive en oppgave sammen. Vi skal jobbe med, ja, en skoleoppgave. Can you sense my nervousity? Så vi skal... Hei. Hva gjør du? Filmer du for YouTube-en din? Ja. Det er sant, det. Hva skjer? Hei, YouTube-en til Tina. Det filmer en feil vei. Hva skjer? Nei, hva mener du? Åja, jeg har ikke skjønt det her YouTube-greien enda. Hei, hva skjer, Fabian? Yo. Går det bra? Det er kjempebra. Så, hva gjør vi, Tina? Vi skal skrive en oppgave. Vi skal det? Ja. Om fot PC-en min, da. Hei dere. Jeg kom nettopp hjem fra å ha skrevet en oppgave med de gutta. Og jeg skjønner ikke helt hva som skjer. Ok, så greier jeg at Fabian, han er en god venn fra videregående. Og så kom han med Mr. BI. Og de kjenner hverandre. What? Jeg, ja. Jeg må innrømme at da jeg så de, så ble jeg litt sånn forvirret. Da jeg så han, eller de to komme sammen. Så jeg spurte dem etterpå, ok, hvordan det skjønner dere hverandre? Og det viste seg at de hadde noen fellesvenner eller noe sånt, og de møttes og så bare... Plutselig skulle Fabian være med og skrive oppgaven sammen med oss, så jeg var sånn... Hva skjer nå? Men uansett, ja. Mr. BI, folkens, har et navn. Han heter Elias, og han var veldig hyggelig. Han, eller ja, jeg har jo visst fra før at han er hyggelig, men det viser seg at han fortsatt er hyggelig. Så, ja, nei, ble litt bedre kjent og sånn. Jeg vet ikke, hva er det egentlig å si om det? Det var kos. Så forhåpentligvis, så vil det develop a little bit more. Og så får vi bare vente og se om det er noe galt med denne fyren. Men nå skal jeg legge meg. Her er pus igjen, forresten. Før dere ser henne i alt for mange klipp. Veldig glad i kamera, skjønner du. Ellers er det bare jeg som er glad i å presse kamera oppi henne alltid. Ja, ok. Ok, men greit dere. Nå er jeg trøtt, og vi snakkes.